Ah, mai. Hallo alle sammen og hjertelig velkommen tilbake til en ny YouTube-video på min kanal. Som du sikkert ser i dag, så har jeg en gjest her på besøk. Og that's my good friend Amanda. Ja, og i dag skal vi gjøre en veldig etterspurt video. Det er mange av dere som har spurt om jeg kan gjøre sånn type videoer som det her. Og da, som dere sikkert har sett i titlen, så skal vi smake på japansk godteri! Så, vi har ikke vært i Japan liksom i går og kjøpt de greiene her, men vi har nemlig vært på Neon Tokyo, nede i byen, her i Oslo. Yes. Og da har vi kjøpt, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ting som vi skal smake på. Ja! Og da skal vi i hvert fall liksom smake på en og en ting, og så skal vi gi deg en ternekast. Ja, det hun sa. Nå er vi skikkelig gira på saken. Ja, vi er ganske gira på å smake på litt greiene, fordi det ser jo helt rart ut, liksom. Altså, det står på japansk. Ja, det står på japansk, vi vet ikke helt hva det er, men det får vi finne ut da. Så, da kan vi egentlig bare starte. Så det første vi skal smake på er den her. Den ser ganske gross ut, og den er skikkelig sånn myk og bøylig. Vi tror det er noe kokosnøtt inn, eller noe? Ja, kokosnøtt, sjokolade, eller et eller annet rart. Det står jo bare ding-dong, takkala. Og vi kan ikke japansk. Men ja, la oss åpne den. First impression. Ok, jeg ligger helt knust akkurat med bøylig. Det ligner på Quick Lunch eller noe, da. Ja, det lukter. Det lukter litt sjokolade. Det er sjokolade. Det lukter Quick Lunch. Oi! Den ser sånn ut. Ok, skal vi teste? Ja, vi tester. Jeg tar den her. Ok, jeg tar den her. Ok. Klar? Ferdig. Klokka. Hvordan lager du det? Det smaker... Det er sånn rart pulver inni, og så er det en skikkelig ekkel sjokolade. Det er sånn... Så tynt lag med sjokolade. Ok, så nå skal vi gi terningkast. Jeg gir terningkast 2. Jeg gir terningkast 3, for det er sånn, det var helt greit. Det var ikke noe ille, jeg kunne spise mer liksom, men... Min neste japansk godteri er den rare lille bøtta her. Den er ganske liten liksom. Så den har bare sånne små kuler i seg. Men da smaker vi. Unnskyld, hvis dere hører at jeg har litt sånn rar stemme i dag, men det er fordi at jeg har blitt plutselig veldig hes. Men sånn er livet, ja. Se, sånn er livet. Ok. Kan vi lukte? Hvor er det? Skal vi ta, vi kan ta, det er litt forskjellige farger her. Det er rosa og hvit og grønn og gul og sånn. Så vi starter med hvit, de ser sånn her ut. Det er litt dårlig fokus akkurat nå, men de er veldig små. Det ser litt som ris. Ja, sånn rispuff. Nei, det er ikke det. Ok, vi prøver. Ja, har det gå. Det er en drops. Det smaker ingenting. Det er bare som å ha en sånn drops på munnen, sånn. På munnen, faktisk. På... I munnen, sånn. Smaker den rosa nå? Det er rosa. Den var faktisk ganske god. Det hvite smakte ingenting. Litt som den gule, den var god. Ok, terningkast som jeg gir til den lille bøtta her, jeg tror jeg gir 3 til den. Ja, jo, for det, sånn, det smakte helt... Det var sånn ok. Noen av de var ganske gode, men sånn... Noen av de var gode, men andre smakte... Jeg vil ikke sjekke den igjen, så... Ja. Ja, den her er vi skikkelig spent på, fordi den ser jo ganske god ut, og det ligner på noe som kunne vært som USAs godteri. Men det står for Mei, Yan Yan, Ching Chong Chang Chang. Sjokolade stiv, ser du sånn. Ok, så vi ser liksom, det er bare sånne brødpinner-typ oppi her. Og så er det sånn sjokoladepålegg, så det ligner veldig på Nutella-stick. Ok, hva er det? Oi, det var skikkelig liten sjokolade. Det var ikke liten, men... Oi, jeg trodde den var lang. Ja, jeg trodde den var helt like lang. Hva var det sjokolade? Vent da. Vent da, var det brødpinnen, eller... Den er så mye god. Jeg tror det er sjokoladen. Jeg gir den her terningkast. Tre den også, fordi den var liksom god. Men den var litt merkelig, og så jeg hadde sikkert blitt kvalmannen eller noe. Ja, jeg tror også tre. Nå er jeg tre på alt, men ja. Det går bra. Vi håper det kommer noe bredere enn snart. Okay, så neste er den her. Den her er vi ganske spent på. Det er en slags... Pikachu! Det står sånn
fruit refresh på siden her, ja. Mens ellers står det bare ching chong chang chong på kinesisk. Og så er det sånn det er bildet av en drueklase, klise. Hva heter det? Jeg lurer på det er sånn smoothie drikk, jeg. Nei, det er ikke det, egentlig. Eller jeg vet ikke. Ok, du kan smake først. Det lukter skikkelig hørt. Ikke gjennom økter. Ikke gjennom. Jeg snakket ikke drikk. Hva er det da, bro? Eww! Det smaker sånn. Tre med plastikk eller noe? Det smaker bare plastikk med sånn ekkel saus. Dere sikkert har skjønt, så likte vi ikke den der i det hele tatt. Jeg gir den terningkast 1. 1. Æsj. Den der ser ganske fancy smaksig ut. Jeg tror det er drue. Vent da, er det drue? Vi har ikke perling. Det ligner på druer, men man kan jo aldri vite når det står på japansk. Ikke sånn, så... Kan være blåbær. Kan være ananas. First impression. 3, 2, 1. Det var rosa. 3 stykker. 3 stykker i 1 pakke. Betalte vi sånn 20 kroner for dette her. Ok, 1, 2, 3. Oi, det var myke. Jeg trodde det var drops. Ja. Spiser japaner det her til vanlig, liksom. Er det tyggis? Det er litt tyggis konsistens. Jeg tror det er tyggis. Ha? Burde ikke det stått? Det står sikkert på. Du sa det skulle være sånn bløtt inni. Ok, nå skal vi gi terningkast det nå, og... Jeg likte at det var tyggis. Jeg ble overrasket. Veldig bra. Så jeg gir den terningkast 5, faktisk. 4. Okay, dette er den nest siste, og den her håper vi faktisk er litt god. For det ser ganske kul ut, og den har liksom sånn sjokolade og panda og... Det er sånn kjekk. Hello, panda! Yeah! Det er liksom typ kjekk, så ser det ut som det skal komme sjokolade ut av den. Og sjokolade er veldig godt. Oi! Så er det noen pose inni. Oi! Der. First impression. De så litt kule ut. Wow, det så som de der... Oi, ja, det minner meg om et eller annet. Ja, sånne andre kjeks. Ok. Se på det. Klar? Ferdig. Gå. De var gode. Så du ser her, så er det sånn sjokolade inni. Håper jeg ga i sjokolade. Det var godt! Terningkast 5! Og sist men ikke minst, så er det den vakre sushi-brettet her. Bra. Som også, det står bare local look. Candy takeaway. Så står det sånn mini candy sushi. Dette er vel litt sånn gummifood-greier. Men det er jo godteri, så... Det ser jo litt fancy ut. Det ser jo sånn sushi-brett. Det er jo til og med sånn wasabi-greier. Og her har vi... Marshmallows! Det er marshmallows med sånn rød greier rundt, som liksom skal være det med laks. Og her er det også med laks, og sånn der. What is happening? Men sånn her ser det i hvert fall ut, så dere ser jo, det ser ut som en vanlig sushi-greier. Så vi kan jo smake på en og en ting. Skal vi smake på den her laks-greien her da? Jeg tror det er mitt. Okay. Her er marshmallows og sånne gummifisker på. Klar. Nå har jeg... Nå har jeg drakk sammen. Ja. Jeg tror vi tar det. Det var så kule det da. Ok, så der tar vi de her, men de er jo forskjellige farger. Ja, du kan ta en rød og en green one. 1, 2, 3, 4. Åh, det var sjukt! Den var bedre. Den var bedre sammen. Fordi den andre var helt vanskelig å smake på. Rar. Sånn her er så godt. Jeg husker sånn. Så har vi de små greiene her, jeg vet ikke helt hva det skal... Det er sånn gelé-topp. Jeg vet ikke hva det skal forestille på sushi-greier, men... Ja. Yeah. Det er sånn myk. Ok, klar? Det er sånn gelé med noen sånne prikker ut. Her er det godt.
Oi, den var. Den smaker litt rart. Mm. Det er ikke så veldig lang sånn gelé-greier. Nei. Så har vi den lille boksen her. Hvor det liksom er sånn wasabi-greier oppi. Oi. Lady langsikker. Tøp ned. Det smaker sånn eple. Ja. Eple slash pære. Den neste siste tingen på dette sushi-brettet, så har vi lille rullen her med sånn... Men det er bare en rulle, så vi må liksom... Ja, vi må dele den. Så vi har sånne røde... Jeg vet ikke hva det er som kan si litt sånn sushi-greier. Nei, men yes, her. Takk. Jeg liker sånn ganske godt, ja. Mm-hmm. Pretty good! Tingsen her, da. Så jeg kanskje litt rar ut på kamera. Men vi tror det er cola. Ja, det er sånn... Hva er det til? Lukter... Lukter cola? Mm. Ja, det lukter cola. Ok. Smaker litt lite. Det siste vi smaker på i denne videoen er de her små grønne greiene med sånn svart prikkete ting oppi. Den hadde ikke... Eller det var bare en med sånn grønne greier, men den var så snill og ga til Karoline. Ja! Ok, jeg kommer smake på det. Det smakte akkurat sånn hos andre, bare ikke på sånn appelsin. Men disse her tror jeg... Men disse her var skikkelig gode, og nå skaffet jeg på film. Sånn her er ganske godt. Ok, tørrgast. Ok, jeg gir en femmer. Ja, fordi... Det som alt sammen var ok godt, og noe av det var veldig godt. Ja. Så nå er vi ferdige med å smake på alle disse tingene, og vi har kåret en favoritt. Og det er... Denne sjokoladekjeksene, panda, hello panda. Med disse nydelige kjeksene oppi. De var skikkelig gode. De var super gode. Men jeg tror de finnes sånn her i Norge, eller sånn. Ja, noe lignende i Norge. Noen vanlige Norge. Ok, men da var denne videoen ferdig, og jeg håper virkelig at du likte denne videoen. Og hvis du gjorde det, er det bare å legge inn en stor tommel opp. Da er det også bare å legge igjen en kommentar i kommentarfeltet hvis du har noe å si til meg, eller en YouTube-idé jeg kan lage, eller hva som helst egentlig. Alle mine sosiale medier står i beskrivelsen, så du må huske å følge meg på Instagram og Snapchat og alt sånt der hvis du har det. Og så må dere huske å følge hun nydelige jente her på Instagram. Kommer opp på skjermen her hva hun heter. Gå og følg. Og så hadde det vært veldig hyggelig om du ville abonnere eller subscribe på YouTube-kanalen min, for da hadde jeg blitt veldig glad, og du er hjertelig velkommen til å abonnere. Men da var denne videoen ferdig, og jeg har bare en siste ting å si, og det er... Ha det bra, vi ses neste video!